Hva det var? Oi, det var mye fint. Oi, oi, oi. Ja, der er sånn en slange, sånn som vi kan lage masse figurer av. Ja, vi skal ta og vise etterpå. Hva mer har du der? Ja, nå må vi vise. Ja. Oi, oi, oi. Der var... Hva det er? Pingvin. Ja. Se. Det er pingvinbaby. Ja. Og så har vi masse sånne her. Den kan du leke med mamma. Mamma er fin. Og så! Se! Har du enda mer prinsesseting? Ja, da får du sånn prinsesse oppi håret, sånn. Og så sløyfa. Oi, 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 oi. Den var fin. Ja. Og så, og det var fin bukse. Ja, det var fin bukse. Det må du prøve. Det var kjøtt. Ja. Og den var fin. Ja. Her har du sånn kjole. Ja, og den fin. Kort. Skal vi lese? Her står det. Kjære Isabel. Ja, kanskje mamma leser det her. Det var mye fint. Og der er jo sånn vi kan sette sammen. Den hører med den. Ja. Kjempefine ting. Ja. Kids, the summer of 2012 is